Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg tenkte å dra ned til Frognerparken. Først så skal jeg ta bussen ned til Majorstua for å møte en kompis som heter Martin og kanskje en som heter Nico. Jeg litt usikker, men forhåpentligvis så lyden mye, mye bedre nå enn det var i går. Uansett så har jeg gått tur med Soya, jeg har gjort det daglig rutinen som er til før jeg kan lage en video for dere. Så nå skal jeg da gå bare bort til busstasjonen, og så får vi ta bussen ned til Majorstua. Fram til Majorstuen. Jeg venter på Martin og Nico, begge er på vei. Klokken er nå, skal vi se, ja, snart 12. Og jeg møtte også en gammel kompis og en venninne på veien. Så det er alltid hyggelig å møte folk man ikke har sett på mange, mange, mange år. Så når Nico og Martin kommer, så blir det å dra til Frognerparken for å se om vi får noe bra Pokémon egentlig. Jeg håper på det. Jeg har sett at det ikke er så veldig mye Pokémon akkurat her jeg nå. La oss egentlig bare åpne appen, så kan vi se hvordan det ser ut. Kom igjen, den litt treg denne loadingen, skal vi se. Der, så er det ikke så veldig mye. Det er en pokestopp, eller to pokestopp i nærheten der, ellers så er det ikke så veldig mange da. Men det kommer jo sikkert flere på veien til Frognerparken, pluss noen par Pokémon forhåpentligvis da. Vi på Frognerparken, jeg har med Nico. Hallo. Vi skal spille Pokémon sammen. Ja. Og hvor lenge har du spilt? Jeg har spilt i noen uker. Hvilke level har du i? 14. Snart 15. Snart 15. Jeg tenkte å bare starte appen, bare for å ha den opp og går. Jeg har en 10 kilometer egg, så jeg vil gjerne få klekka i dag. Jeg litt usikker. Nå fikk vi en Drowsy. Vi kan ta en titt på Drowsyen. Drowsyen, som jeg har sagt tidligere, jeg ikke glad i Drowsy, grunnen at det så mange av dem. Det her i combat power 240. Så kaster vi denne ballen her. Nå prøvde den Dolce. Skal vi prøve å kaste den. Og vi traff den på første forsøk, og det veldig, veldig bra. Nå har jeg fått hjelp av min gode venn Martin. Jeg vil jo linke hans kanal i beskrivelsen her nede, så jeg bare sjekker ut han. Han driver med softgun og sånne ting, så det verdt å sjekke ut hvis du litt interessert i da, våpen slash ja, softgun. Vi fikk drawen sin, men vi vil ikke ha den, så vi da sender den til professoren for å få candy. Vi fikk en Drowsy igjen. Hvis den veldig lav, så gidder jeg ikke å ta den, for at det sløselig. 101, vi hopper over den. Så nei, skal vi gå den veien der da? Ja. Ja. Det veldig mye en skål der, ja. Når du leveler opp til level 25, så får du noe som heter Max Potion. Den ser sånn ut. Det sier seg selv egentlig i navnet sitt. Det er en potion som da healer opp din Pokémon fullt. Den får du også i level 25. Jeg fikk en, jeg kaller det skildpadde, men det er en sånn squirtle. Jeg vet ikke. Uansett skildpadde, den var i 584. Det er nærmere. Jeg har sagt at jeg har lyst på å ha den i 600. Men det som er synd med den her, den veldig hissig. Vi fikk jo, som jeg sa, du fikk en skildpadde i 854 combat power. Vi har forhåpentligvis berry, ja det gjorde vi. Så da prøver vi bare å kaste en vanlig ball på den. Vi bomma, første forsøk. Andre forsøk, ja vi bomma igjen. Treffen på tredje forsøk i hvert fall. Forhåpentligvis så får vi den, men skildpadde, den veldig hissig. Det vil si at den hopper alltid ut, og jeg har en liten følelse at det egentlig kommer til å hoppe ut da. Sånn, nice. Ok, uansett, du har en sirkel som rundt Pokémonen, og nærmere den sirkelen altså hvor mindre den blir, det vil si at du treffer bedre på Pokémon, og du får bedre sjans for å catche den. Så nå vi i Frognerparken, og det egentlig en av de spawningstedene til denne skildpadden her. Så vi har også en Krabby. Vi kan ta Krabbyen. Den i ja, 435 combat power. Den dodgea den, så det vil si at jeg bomma. Gjorde den igjen. Sånn. Nice.
Men det här går ju rätt till professorn för jag vill ju inte ha Krabby för Krabby har jag många av. Vi bara gå vidare då. Ja. Squirtlen, ja. Det er den høyeste du har. Jeg hadde ventet og sett om det man... Hvor mye man sa det var oppi? 296, tror jeg. 296. Prøv å finne... Hvis du klarer å finne en som er høyere, så hadde du gjort det. Hva ser beste barn igjen? Nei, på denne Pokémon. Ja, jeg skal finne en. Prøv å se om du finner en nærmere 300. Ja. Jeg tror det hadde vært bedre, faktisk. GPS-en min henger langt etter, da. Jeg fikk en chiller. Det er en sånn kammeskjell-aktig. Jeg tenkte å kaste den. Nå bommet jeg så klart, for jeg bruker jo en hånd. Der, traff den. Du fikk den jo også. Hvor mye var den oppi, din? 157, tror jeg. 157. Jeg tror det er litt høyere enn det jeg hadde. Nei, lavere enn det jeg hadde. Jeg tror du hadde 300 eller sånn. Ja. Vi fikk på første forsøk, så det er veldig, veldig bra. Nå tenkte jeg, eller vi, skal gå liksom tilbake nå. Vi har en sånn rute, vi går da den veien der, og så går vi da den veien der tilbake der etterpå, for å, ja, hva er det for noe vi kan se? Åh. Jeg fikk en Oddershit 339. Det må du se på, det må du se på den der. Dette her er en sånn der Oddersh, sånn ser den ut. Det er en sånn, jeg kaller det en løk da, for den ligner litt, altså kanskje ikke en løk da, men den ligner på et eller annet rart da. Den her er 311 combat power. Vi treffer den på første forsøk, som er et bra tegn, så hashtag tar vi opp for den. Men spørsmålet er, får vi den på første forsøk? Kom igjen! Yes! Dette er bra. Dette er bra fordi denne får jeg ikke så mye av. 100 XP, ok, helt dugbart. Så får vi se om... litt usikker om jeg skal ta vare... Jeg tror jeg skal ta vare på den. Så jeg tenkte, som jeg sa, at vi går tilbake, for vi leter jo etter denne her skilpadden her. For det er veldig mye skilpadde i området her. Jeg tipper at de skilpaddene her er bak oss, eller foran oss, men det dukker flere opp. Da har vi gått litt lengre, vi nærmer oss gymmet vi skal ta. Vi fikk en Seeking, det var ikke en Goldeen. En Goldeen er da før den her, så når du evolver Goldeen, så får du Seeking. Og gikk skjermen der. Så den er jo 85, så den er ikke så veldig høy. Vi kaster ballen på første forsøk. Imponerende igjen. Wow, jeg er imponert over meg selv, altså. Får den på første forsøk. Kom igjen. Så close. Vi kjører en berry. Vi prøver igjen. Kom igjen. Nå er det veldig vanskelig å treffe den. Nå skal vi ta det litt saktere. Sånn. Nei vel. Jeg står litt sånn sidelengs av telefonene, så det er jo litt vanskelig å se hvor jeg kaster den her. Men det skal gå greit. Det er Dortsan. Kast en gang til. Det er traffen. Klarer vi den for nå? Kom igjen. Skal vi telle sammen? Vi teller. 1, 2, hashtag tallen opp! Yeah! 449. 499. Nei, det er innenfor. Jeg tror vi kjører... Har vi ikke mer ultra på? Ok, da kjører vi Great Ball. Vi kjører Berry. Hvis jeg bruker for mye kast på det her, så tror jeg hopper over den. Men... ja, ok. Det var et revekast. Får vi den på første forsøk, så er det imponerende. Men den er jo hissig som fy. Nå begynner jeg å få veldig lite Pokémon-baller. Jeg måtte gjøre det fremover også, for dette funker for meg. Ja, det er bra. Mye lettere for meg. Ja. Dette, hva skjer med den her? Nå begynner jeg å bruke opp alt der, da. Men vi catcher den, da. Eller i Pokéball, da. 1, 2, kom igjen! Hva skjer? Nei. Vi har bare én Pokémon på den gymmet. Den er i 1040. Og min største Pokémon er i 2400-ish. Og lavere, da. Men jeg tror vi klarer det, da. Jo, apro det. Jeg tror det gymmet er flyttet på. Fordi det gymmet var borti der, nå er den mer... Eller går vi... Nå er jeg litt usikker, går vi fra den? Der da, nå er den der etter altså. Jeg tror den er flyttet bort til benken der borte. Sånn cirka. Jeg er litt usikker. Vi finner ut. Vi går på gymmet, ja. Nå tester vi hvor den er igjen. Ok, la oss ta gymmet da. Sier for når du er inne i gymmet, så teller vi ned, så vi hopper inn sammen. Ja.
Jeg skal bare ta og velge hvilken jeg vil bruke. Vi bruker den, greit. Vi bruker... Det, du inne? Ja. Yes, da trykker vi. 1, 2, go. 1, 2, ok, det var greit. Det var ikke mer. Ok, vi bruker Arcane. Den en flamme-tiger-pokémon mot vann. Den vil så sannsynligvis få litt damage på meg, men ikke så mye. Jeg ser at Seeking går regelmessig fort ned. Jeg ser at du bruker Vaperion, gjør du ikke det? Yep. Yes, vi fikk den ned. Nice. Vi møter nå Hypno. Jeg tenkte at vi bare... Hypno treig. Den var veldig treig, denne Hypno der. Hypno var jo ganske bra mot denne Pokémon her. Vi kjører spesialangrepen. Vår gode venn Nico døde, så jeg. Yep. Han bruker også en Hypno, gjør du ikke det? Yep. Yes. Jeg tror vår Arcane dør. Nei, kanskje. Åh, jeg tror Nico redder meg. Da må vi ta den en gang til, da. Andre runde, eller andre fight. Denne gangen bruker jeg Vaperion mot Hypno. Det er fortsatt vannpokémon jeg har. Hva skal jeg si? Vaperion litt kjappere enn den andre jeg brukte. Det to Vaperion som slåss mot Hypnoen. Så det begynner å bli en veldig easy match. Vi prøver dodgeren. Nei, jeg klarte ikke det. Vi klarte å ta Hypnoen, i hvert fall. Det vil si at vi fikk over gymmen. Juhu! Nice! Da kan vi gå inn, og så kan vi legge ut Arcane. Yes! Ta-da! Men jeg jo på jakt etter skilpadde. Nå det noen som tar gymmen vår, faktisk. Åh! Hvem kan det være? Finner vi den? Det han. Det han der som tar gymmen vår. Han ga opp. Jeg ser han ikke. Jo, det noen som fangte. Det ikke han. Det kan det være han. Nei, det ikke han. Ja, hvem bryr seg? Hvem bryr seg? Det kan være dem også, da. Det kan være den der. Da tenkte jeg å avslutte denne episoden her. Vi har hatt en veldig fin dag, Nico. Ja. Det var kanskje ikke så mye Pokémon, men vi skal jo videre. Ja. Uansett, jeg håper du likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis du har noe å lure på, eller hvordan Pokémon du har fått. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, for det kan jo bli en del av Skyvisioner, eller en del av Kamelinser, som jeg pleier å si også. Så snakkes vi. Ha det bra. Ha det.